faen er det beste lyset da? Den døra der var lukka, var sånn, og så åpnet den seg. Hørte dere knirkinga? Du hørte bare... Jeg skal spole tilbake så dere kan høre. Faen er det beste lyset da? Lysen da? Ok, det her er sikkert det beste lyset som får meg til å se kjekkest ut. Grunnen til at jeg har på den her er ekstremt trange t-skjorter, er for det. Jeg skal ta dere med på trening. Jeg gidder ikke å si noe lenger intro, for det er når jeg snakker, er det som ødelegger kanalen min. Bli med meg og Ivar på treningen tur, ok? La oss si det. Å, satan for en transaction. Baka! Baka! Kjeft. Å, du kjøpte drikk til meg? Oi, faen, hvordan er det bare 25 år? Tusen takk. Ja, de er jævlig billige. Tusen takk. Ha det da. Jonas er en liten bitch. Ser du? Snakker med mora si. Mora lurer på vanæren. Kom hjem, Jonas. Du må sove og få din daily punishment. Subscribe på André Natsuke på YouTube. You won't regret it, bitch. I stedet for en jævla tearjerkeren der. Ha den. Ha det, mamma. Jeg er glad i deg. Elsker deg på jorda, mamma. Den er glad, mamma. Elsker deg. Ha det, mamma. Ta meg hardt i hatt, mamma. Mora vil ikke slippe kontakt med deg. Faen, altså.
bare sånn jeg og mine venner og trener, og vi kødder ikke bare, hvis dere enda ikke har sett den videoen her. Linken til den videoen er i beskrivelsen. Det er køddetrening. Jeg har faen aldri ledd så mye i mitt liv, så dere burde se den. Det er useriøs trening. Så fikk dere sett litt seriøst bare for å gjøre det godt igjen. Eller, egentlig tenkte jeg ikke det, men jeg synes det er gøy å ta dere med når jeg gjør litt sånn vanlige ting også. Så kan dere se hvordan mitt jævlig liv er. Men ja, tilbake til mitt harde liv, eller mitt liv som YouTuber. Nå skal jeg vise dere hvordan jeg pleier å lage mine thumbnails. For det er jo sikkert derfor dere kom inn her hovedsakelig, ikke for å se mye faen svettet til jeg dør. Jeg skal vise dere hvordan jeg pleier å lage mine thumbnails. Dennis, får jeg lov til å vise deg hvordan jeg lager thumbnails? Ja, Jonas, det gjør du. Ok, tusen takk. Som dere ser så er herpesen på vei vekk. Kommer vel faen tilbake som en storm snart igjen. Ok, jeg bruker Photoshop når jeg lager mine thumbnails. Som dere ser her så har jeg funnet fra et bilde. La oss si jeg lager en video hvor jeg sier tester dop, eller enda en mer clickbait-titel. Noen putter dop i drikken min. Og så må jeg få meg selv til å se dopa ut. Det første jeg pleier å gjøre er å merke rundt hele meg, sånn at hele meg stikker ut. Så tar jeg frem det magnetiske laserverktøyet, og så begynner jeg. Nå har jeg hele kroppen min merket, så da trykker jeg Ctrl-C, og så Ctrl-V. Da ser du jeg kommer opp der igjen. Da har jeg kroppen min å dra rundt på. Og så pleier jeg bare å skjule den. Tar jeg flekkreparasjonsverktøyet. Størrelsen er cirka sånn. Merker for meg hele fuckings kroppen min. Fjerner den helt. Se, nå er den vekk, og nå er det bare bakgrunnen igjen. Det ser ganske fucka ut. Eller, det jeg faktisk heller har lyst til å gjøre. Jeg går heller inn på Google og finner et bilde av drugs. Den her ser faktisk veldig lovende ut. Må jeg faen selvfølgelig åpne det bildet igjen. Merker hele dritten. Tar og limer den inn her. Skjuler hele skjermen med den. Tar jeg, trykker kontroll. Holder inn i kontroll. Trykker på det bildet der. Sånn at hele kuken blir merket. Trykker på lysstyrke og kontrast. Tar jeg den ned. Så faen, kontrasten kan jeg ta opp som et helsikke. Sånn at det blir noe lignende sånn. Trykker jeg på det bildet der igjen. Filter. Gjør uskarpt. Gjør felt uskarpt. Ta-da! Nå er det uskarpt som faen. Trykker jeg bare enter. Nå kan jeg ta den inn igjen. Nå har jeg min... Hva er det jeg gjør? Sånn, nå har jeg min egen kropp her. Nå kan jeg ta... Og så kan jeg gjøre den litt fucka. Ok, for å få fram den der at du kan forandre på størrelsen, trykker du Ctrl-T, i hvert fall på min Photoshop. Holder du inne kontroll, kan du dra på den sånn. Gjør du ikke det, så drar du bare på den sånn. Nå må jeg få meg selv til å se ut som at jeg er ganske høy på kokain. Så jeg må liksom ha stort hode. Flytter meg kanskje litt lengre hen i hjørnet her. Nå kommer den viktige delen. Nå må jeg passe på å trykke kontroll, trykke på bildet igjen. Oppå filter, gjør flytende. Nå begynner moroa. Nå må jeg se ut som at jeg er dopa som et helsike, så da må jeg ha øyer større enn jordkloden. Og bare passe på at de ser ekte ut da. Så hvem elsker vel ikke en person med skikkelig viker i håret? Har vikene opp sånn at det ser ut som en... Ikke det at folk med viker ser ut som en narkoman. Men nå er mitt mål å se mest mulig ut som en narkoman. Må jeg ha jævlig tynt ansikt. Narkomaner pleier å ha skikkelig sånn skeleton ansikt. Kanskje litt inn der også. Haka kan kanskje litt ned. Ørene inn. Å fy faen. Nå er jeg fornøyd. Ok. Ser hvordan det ser ut da. Nå holder jeg inne i kontroll igjen. Trykker på bildet. Lysstyrke og kontrast. Kanskje litt ned der. Men kontrast. Full guffe sånn. Kanskje opp med lysstyrke nå, jeg vet ikke enda. Jeg er faen ikke sikker. Og så, dobbeltklikker jeg der. Klikker på strøk. Da får jeg det strøket der. Da tar jeg den i hvit av det feltet. Det ser jævlig kult ut. Skygger. Bare trykker jeg på noe. Nå har vi med. Nå må vi ha inn teksten. Jeg har lastet ned en tekst fra nettet. Det er ikke min jobb å gjøre dere, men finn ut av det. Bare søk på hvordan dere får font på Photoshop. Den jeg bruker heter Kenyan Coffee. Jeg, med store bokstaver, ble dopa. Hold deg inn i kontroll for å dra den, og så bare gjøre den større, sånn faen. Nå tar jeg og får den over, ja, sånn at teksten blir litt sånn.
den teksten her, vet du. Den må være hvit. Så går jeg inn, dobbeltklikker på den igjen. Strøk, har den svart. Vi tar opp den litt. Skygger, må jeg ha det. Jævlig viktig. Da har jeg faktisk en thumbnail til den videoen her. Så du får clickbaiten. Nå ble det jævlig... Neida, men dere skjønner hva jeg ville med det her. Det her er nå thumbnailen. Da går jeg opp på fil. Lagre som. Går jeg inn der jeg har alle mine thumbnails. Trykker jeg på format. Går jeg ned på JPG. Den der. Ikke den eller den, men den. Hvordan lager thumbnail lagene som her inne alle thumbnails er lagret. Nå er den lagret, og nå vet dere hvordan jeg lager en thumbnail. Så da håper jeg dere er fornøyd med dagens video. Som sagt, det blir sånn der når jeg har 4 videoer i uka, så kommer det sånn som det her. Jeg håper dere liker det uansett, men det blir litt sånn der... video hvor vi gjør litt gøy og gamer eller et eller annet sammen. Ok, men uansett, hvis dere vil ha en vits, så må dere like, favorite and subscribe. Ok, nå har dere gjort det. Mitt navn er Johnny Boy, og jeg har et perfekt liv å leve av YouTube. Jeg gjør faktisk ikke det. Hvis dere likte, like, favorite, subscribe. Neste video, ha det!